Da vil de gjerne ha en melkerull. Så skriver vi det opp her, og så betaler de. Og så går vi kanskje til neste, og noen vil ha litt kjeks. Og det går jo mye på kamferdrops da. Og melkerull og kvikklunch. Er det tannkrem, tannbørster, hårvask, dusjsåpe og deodoranter. Og litt sånn håndkrem også. Og så skal de ha de som vil ha såpestykke. Det går mye kontanter. Det er ingen plass i Norge der som er kronestykker som på Askvollheimen.